Tusen takk. Det utrolig inspirerende å få en slik anerkjennelse. Og jeg ser det også som en anerkjennelse av viktigheten av kritisk og uavhengig rettsvitenskapelig forskning, både som grunnlag for offentlige beslutninger og beslutninger andre steder hvor det utøves makt, men ikke minst også som en grunnlag for kritikk av den typen beslutninger og maktutøvelse. Så tusen takk til akademikerne. Den akademiske frihet under press? Er det jeg har blitt bedt om å snakke om. Og jeg kunne jo gjort det lett for meg å svare ja på det spørsmålet ved å gå til utlandet. Ser vi på USA for eksempel, så har jo den sittende administrasjonen rett og slett bygget ned og destruert de medisinske fagmiljøene i forbindelse med koronapandemien ved å gripe inn i deres akademiske frihet og overstyre dem med politiske føringer. Går vi til land som Tyrkia eller Iran eller mange andre land, så akademikere truet med fengsling og andre repressioner. I Ungarn i fjor så la man om på finansieringen av forskningen og la den mer direkte underlagt departementet og politisk styring. Men jeg vil ikke gjøre det så lett for meg. Jeg vil heller gå til Norge og snakke om vår situasjon. Og også hos oss det slik at vi ikke kan ta den akademiske friheten for gitt. Den under konstant press. Universitetene og høyskolene utfører et samfunnsoppdrag, og de har et stort innslag av offentlig finansiering. Dette gjør det selvsagt legitimt med politiske beslutninger og bestillinger. Men om disse beslutningene bygger på en manglende forståelse av vitenskapens egenart, så utgjør de en trussel. Det en vanlig misforståelse at siden også forskere arbeider målrettet, og siden vitenskapen skal bidra til oppfyllelsen av samfunnets mål, så kan den styres gjennom mål- og resultatstyring på samme måte som målrettede virksomheter innenfor næringslivet og offentlig forvaltning. Dette opphavet til stadig tilbakevendende diskusjoner om hvordan universiteter skal organiseres og styres. En grunnleggende misforståelse forvekslingen av verdi og nytte. Vitenskapen verdifull for samfunnet, det alle enige om. Vitenskap og forskning etterspurt som aldri før. Hvem skal ellers finne vaksine mot koronaviruset og behandling av sykdommen som den forårsaker? Men det ikke bare medisinsk vitenskap som etterspurt. Etterspørselen gjelder alle disipliner. Nylig viste statsministeren til Senter for ekstremismeforskning i et blogginnlegg om konspirasjonsteorier. Klimautfordringene og trusselen mot jordens biologiske mangfold kan ikke løses uten vitenskap og forskning på en rekke områder, som teknologi og energi, økologi, biologi, økonomi, sosiologi, statsvitenskap og juss, for å nevne noen. For å redde verden må vi ha mer kunnskap om hva som gjør at folk oppfatter kunnskap som relevant, hva de identifiserer seg med, og ikke minst hvordan vi beskytter og utvikler våre humanistiske og demokratiske idealer i en tid hvor demokratiet truet både utenifra og innenifra. Samfunnsvitenskap og humaniora selve grunnlaget for i det hele tatt å kunne oppnå noe med viten om teknikk og samfunn. Humaniora tilbyr oss et språk til å tenke langsiktig og kritisk med. Tenke bredere og dypere, skriver Inga Bostad og Helgar Mart i Morgenbladet 14. oktober. Etterspørselen betyr at samfunnet oppfatter vitenskapen som verdifull. Men verdi forveksles lett med nytte. Det mye som har verdi i samfunnet uten at det spesielt nyttig. Tenk bare på fotball, kunst og kultur. Fra mitt eget felt, jussen, kan jeg nevne rettferdighet og menneskeverd. Vitenskap både verdiskapende og meningsskapende, og begge deler viktige for dens verdi for samfunnet. Vitenskapen har samfunnsfunksjoner som felles både med økonomisk entreprenørskap og med kunst og litteratur. Nobelprisen i fysikk gikk i går til beviset for observasjonen av svarte hull. Tidligere i år så kunne vi se at en forskergruppe presenterte et fotografi av et svart hull som så ut som Saurons øye dypt inne i Mordor. I bildet flyter myter, teorier og observasjoner sammen. På samme måte som portene i Mordor utgjør det sorte hullets event horizon, punkter hvor alle hendelser forsvinner over horisonten,
for aldri å komme tilbake. En port inn i mørket. De svarte hull fikk årets Nobelpris i fysikk. Det kostet titals millioner euro å få tatt det bildet. Det likevel langt igjen til Leonardo da Vincis Salvador Mundi, som ble solgt for 450 millioner dollar i 2017. Vitenskapens anseelse som grundlag for problemløser kommer sterkt til uttrykk i myndighetenes forskningspolitikk. Med denne oppfatningen kommer også ønske om å styre vitenskapen slik at nytten blir størst mulig. Dette innebærer ikke bare en trussel mot den akademiske friheten, det kan også bidra til å undergrave den nytte som samfunnet har av vitenskapen. Hvis friheten begrunnes med at den er nyttig, mister den sin karakter av frihet og reduseres til et instrument. Hvis andre utenfor vitenskapen definerer når dette instrumentet skal settes inn, så har vi ikke lenger noen vitenskap. Vitenskapens vesen er slik at den er verdifull bare når den får utvikle seg fra sine egne premisser. Det er da den flytter kunnskapsfronten, det er da den finner svar på utfordringer som vi står overfor som mennesker og som samfunn. Det er jo når vi skal utvikle kunnskaper som ennå ikke finnes, få svar på spørsmål som ennå ikke stilles, at vitenskapen kommer til sin rett. Hvis spørsmålene er der, og kunnskapen er tilgjengelig, da trenger vi ikke vitenskap. Da trenger vi teknologisk utvikling, erfaring og prøving og feiling. Slik virksomhet kan styres og målrettes. Det kan ikke vitenskapen uten at den forandrer karakter fra vitenskap til forskning og utvikling. Vitenskap blandes ofte sammen med forskning og utvikling. Men vitenskap er ikke forskning av særlig høy kvalitet, men det er forskning som foregår i en særlig sosial sammenheng. Forskning kan utføres i ensomhet, mens vitenskap forutsetter samfunnet. Robinson Crusoe var avhengig av forskning for å bygge sin tilværelse i sine 27 år strandet i ensomhet på en sydhavsøy. Gjennom metodisk innsamling, ordning og etterprøving av kunnskaper, dyrket han jorden, holdt tiden, og bygget etter hvert en tilværelse som langt på vei speilet tilværelsen til en engelsk gentleman. Ved hjelp av forskning, kunnskaper og teknologi løste han sine grand challenges. Men Robinson var en forsker, ingen vitenskapsmann. Det som skiller vitenskapen fra forskningen er at den skjer etter allment godkjente regler og krav. Det allment godkjente understreker det sosiale. Regler og krav viser til en normativ komponent. Det er ikke snakk om rene moralske krav, da de først og fremst er individuelle. Det er heller ikke snakk om rettslige eller politiske krav som særpreges mer av at de er fastsatt enn at de er allment godkjente. Derfor er det heller ikke snakk om religiøse krav som har sin autoritet i det guddommelige og i doktrinen. Vitenskapens normer er overindividuelle, ikke-doktrinære og uten en instans til å fastsette eller bestemme deres innhold. Dette karakteriserer vi ofte gjennom beskrivelsen av vitenskapen som intersubjektiv. En annen misforståelse er sammenblandingen av akademisk frihet med ytringsfrihet. Bare vi har ytringsfrihet i akademia er alt vel, kan noen tenke. Men akademisk frihet forutsetter friheten til å fremsette ytringer og meninger. Den forutsetter tankens frihet, frihet til å stille spørsmål og forfølge disse, friheten til å innvie studenter i kunnskapen og undervise om den, for å sikre at kunnskapen forvaltes og utvides av stadig kommende generasjoner av forskere. Akademisk frihet har en særlig institusjonell tilknytning til forskersamfunnet, til disipliner, akademier og universitetene. På det mest grunnleggende dreier det seg om å erverve kunnskap gjennom systematisk å utsette teorier og hypoteser for prøving, gjennom for eksempel innsamling av data, eksperimenter, stringent analyse og konfrontasjon med allerede tilgjengelig vitenskapelig kunnskap og fagfellevurdering. Vi har med andre ord retten til å tro, til å mene og fremsette offentlige ytringer, og vi har retten til å søke og forvalte kunnskap. Disse rettighetene er nøye forbundet med hverandre, men de er forskjellige både i sitt innhold og i den beskyttelsen de nyter internasjonalt og nasjonalt. Akademisk frihet er således sammensatt av tros- og ytringsfrihet, men det er også noe mer. Vitenskapelig aktivitet er bare mulig som en sosial aktivitet. Akademisk frihet har en samfunnsmessig side utover dens egenverdi for den enkelte. Det må dermed gis en sosial begrunnelse og plass og avgrenses mot andre samfunnsmessige verdier. Vitenskapens overindividuelle, intersubjektive normer forutsetter akademisk frihet. Dypest frihet har akademisk frihet å gjøre med friheten til å søke kunnskap. Alt som legger hindringer i veien for dette, er begrensninger i muligheten til å søke kunnskap, og dermed for muligheten til gjennom ny kunnskap å bedre menneskenes kår.
Enda en ting som kan true den akademiske friheten mangel på tillit til vitenskapen og forsøk på undergraving av dens objektivitet. Vitenskapens tillit utfordres på mange måter på flere områder. I utgangspunktet tilliten til vitenskapen høy. På verdensbasis det over 70% som har tillit til vitenskap. Men samtidig det nesten 60% som sier at de vet lite eller ingenting om vitenskap. En slik manglende kunnskap bekymrer, fordi det gjør vitenskapens stilling som sannhetssøkende aktivitet sårbar. Det gjør det lettere for falske sannheter å opptre som vitenskapelig. Vår tids trang til å belegge politiske administrative beslutninger med vitenskap viser både vitenskapens sentrale stilling i samfunnet og den tillit den nyter. Betydningen av vitenskapelig belegg imidlertid også en bakgrunn for politisering av forskning og angrep på vitenskapens troverdighet. Kampen om tobaksrøyking avslørte hvordan sterke næringslivsinteresser systematisk over mange år søkte å så tvil om vitenskapelige funn og å undergrave forskningens troverdighet på området. Nå ser vi det samme på klimaforskningens område. Det tydelig at slike kampanjer virker. I USA en klar splittelse i tilliten til klimaforskningen langs partilinjene. I disse dager den tilsvarende splittelse i synet på koronapandemien og bekjempelsen av den. Den politiske splittelsen har gjort det nesten umulig å føre en seriøs faglig debatt, slik debatten rundt det såkalte Great Barrington Declaration har vist. Det står kanskje ikke så ille til som mobilisering og argumentasjon til forsvar for den akademiske frihet skulle tyde på. Både individuelle forskere og vitenskapelige institusjoner har stort sett gode kår i Norge. En del av det som oppfattes som forverring, må vi nok innrømme kanskje uttrykk for de generelle kravene til endring og produktivitetsutvikling som hele samfunnet har stått overfor. Likevel det altså enkelte trekk som urovekkende, og som gjør et stadig forsvar av den akademiske friheten nødvendig. Kanskje burde den akademiske friheten få en sterkere formell beskyttelse enn den har i dag. I forbindelse med grunnlovsreformen i 2014 foreslo en rekke partier grunnlovsfesting av at vitenskapens og kunstens frihet skal respekteres. Forslagsstillerne fremhevet at et velfungerende demokrati avhengig av at befolkningen og de som velges til å representere den, har innsikt i de utfordringer samfunnet står overfor, samt kunnskap om fordeler og ulemper ved de virkemidler som aktuelle å ta i bruk. De mente at den akademiske frihet ikke fullt ut vernet gjennom paragraf 100, altså ytringsfriheten, og ønsket å opprette et vern mot styrt oppdragsforskning, resultatkamuflering og sanksjonering mot forskere på bakgrunn av resultatet av deres forskning. Forslaget samlet ikke 2/3 flertall i Stortinget. Motstanderne mente at friheten var dekket tilstrekkelig av andre bestemmelser i grunnloven, og at slike formuleringer uten et mer konkret meningsinnhold bidrar til å skape tvil om bestemmelsens formål og svekker samtidig grunnloven som rettskilde. Motstanderne ville med andre ord ikke se akademisk frihet som noe annet enn et spesialtilfelle av menings- og ytringsfrihet. Når man kombinerer dette med en oppfatning om at vitenskapens institusjoner kan styres som andre målrettede aktiviteter, da den akademiske frihet truet, og dermed også vitenskapens verdi for samfunnet. Takk. Professor Hans-Petter Graver, gratulerer med prisen. Tusen takk. Gratulerer med dagen. Takk for det. Til deg og dine. Det mye vi kunne komme inn på, og du aktualiserer jo veldig mye av det du skriver om, men ting den teoretiske diskusjonen, og så har du aktualiteten i det hele. Og du jo også en formidler av de problemstillingene du synliggjør. Blant annet i den nyere tid, om det ekko fra i går eller foregårs radioprogrammet, om det i Aftenposten, kronikker og intervjuer, ikke minst. Senest i Aftenposten, en kronikk hvor du og Jakob Lothe, som leder for menneskerettighetskomiteen ved den norske vitenskapsakademi, skriver «Forskere som ikke får forskerfritt fortjener vår støtte».
Eksemplene dere gir jo basert på en del av de landene som du også nevner i utlandet. Jeg lurer på hvis du skulle trekke noen miljøer her hjemme, hvor dette også er relevant. Er det spesifikke miljøer vi bør jobbe opp imot, som er utfordret? Altså, vi har jo noen eksempler som også Jakob Lothe viser i denne boken på forskere i Norge som forsker på voldelige utgrupper som er blitt utsatt for trusler og, på grunn av sin forskning og sine forskningsaktiviteter. Ja. Så det har vi faktisk eksempel på. Vi ser jo også at man kan jo gå til Frankrike og denne læreren, ikke sant? Altså, det er jo helt skremmende, men sånne ting kan selvfølgelig skje mange steder. Hos oss så ser vi også kanskje en helt avart som jo på langt nær er av samme kaliber, men dette med at institusjonene er stadig mer oppmerksom på sitt renommé, og at måte forskere opptrer på, og de resultatene de formidler, kan bli oppfattet som krenkende eller truende, og dermed også som truende for institusjonsrenommé. Og det kan føre til noen diskusjoner som vi kanskje burde vært foruten, som vi har sett i den siste tiden. Og så er det jo en forkjempe for at vi skal være mer bevisste. At alle miljøer skal være mer bevisste for nettopp denne manglende, eller muligheten for press og manglende akademisk frihet i ulike miljøer. Hvordan øker man bevisstheten? Naivt spørsmål kanskje, men hvordan øker man bevisstheten hos politikere, hos myndigheter, hos unge forskere, studenter, akademikere, de som gir finansieringsmuligheter? Hvordan øker man bevisstheten rundt dette, uten å skrive kronikker, som jo er viktig, og radioprogrammer og så videre? Noen tilleggstanker? Altså, den som hadde et klart svar på det burde få Holbergprisen, eller kanskje Nobelprisen. Eller Akademikerprisen. Eller Akademikerprisen. Nei, så det er jo vanskelig. Jeg tror på kunnskapsformidling, utdanning og kunnskap, og det å føre en rasjonell debatt. Ja. Det er jo det vi må satse på. Mm, mm. Og det skal vi gjøre resten av formiddagen også. Tusen takk til deg, Hans-Petter Graver. Gratulerer igjen. Tusen takk.